kvekken fra Asker og vannlinje, det jo en god avveksling I forhold til biltrafikk. Hehe. Synd det golfbanen I nærheten der jeg får kjøre på. Bien av blomsten. Noe mindre paddart frosk. Rett ned I hjørnet og jumpa det. En sitter igjen på kanten. At innvånerne I denne dammen skal du fugle mot. Og så har vi det faste innslaget I alle katolske land. Jeg beundrer deg som klarer å holde dette så fantastisk godt. Ja, yeah. Da forlater jeg hagen, spaserer mot. En eller annen vei, kanskje jeg finner en buss, kanskje jeg går hele veien ned igjen til Funkar. Åh, det siste tror jeg ikke på. Det ble vist bom. Bare en liten rundtur inn forbi området. Og ikke vei ned over I gaden. Hei. Og man lever av og på om hverandre, og ja, og ditten og datten. Thank you.
wish it did. Thank you. It look nice. I love the garden. Ja, det var verdt pengene i aller høyeste grad. Nå får vi se om vi klarer å rusle ned mot byen. Ciao.